Slåspott er en forvaltningsavtale for strøm som faktisk gjør det mulig å få en pris som er lavere enn innkjøpsprisen. Strømprisen den varierer jo gjennom året, og den påvirkes av blant annet vær, forbruk, nedbør og hva som skjer med strømprisen ellers i Europa. Når jeg kjøper og selger strøm på børsen på Nasdaq, så målet mitt å skape gevinster som vi gir til kundene våre. Og det skjer jo uansett om været forandrer seg eller markedet forandrer seg. Når vi kjøper eller selger, så er det en beslutning vi tar etter nøye vurderinger. Vi følger analyser, vi har jobbet med maskinlæring, og vi følger markedet og børsen tett hver eneste dag. Det som skjer i en forvaltningsavtale, det er det at vi legger strømforbruket ditt i en felles portefølje sammen med andre. Og når du får strømfakturaen din, så vil du se at du får innkjøpsprisen på vanlig måte. Men hvis vi har gjort jobben vår godt, så kan du også oppleve det å få en lavere pris enn innkjøpsprisen. Du kan si at Slåspott gjør det mulig for små og mellomstore bedrifter å oppnå de samme prisene og de samme fordelene som før har vært forbeholdt de største strømkundene. Og egentlig så tenker jeg nå at det er ganske fint at det er noen som passer på strømprisen for deg. Så kan jo du gjøre det du er god til. Hvis du vil oppnå lavest mulig pris, og hvis du tåler å ta litt risiko, så kan Slåspott forvaltningsavtale gi deg lavere strømregning.